Folkens, vi kommer tilbake til nytt. Jeg har det folkens, vi kommer tilbake til en ny episode. Det er egentlig en gøy episode. Og bare hvordan hackeren her som jeg snakker på. Er ikke det hack? Hacker. Recorded. Så. Ok. I dag bruker jeg ikke den vanlige PC-en, men da bruker jeg navn. Og så er det mormor. Ja, kommer til å komme til å komme her. Ok, men ja, det står at han hakka. Så skal vi legge den ut, skal vi... Ok, hvis den skal jeg sende hack. Ja. Tusen takk for at du så det. Hvis dere ikke synes det var hack, så bare spol tilbake videoen. Jeg er 100% sikker på at det er hack. Så... ja. Legg inn en like, kan vi få 10 likes under denne videoen. Ha det bra.